Ja, takk for den introduksjonen. Jeg tenkte i denne presentasjonen å snakke litt om de trendene vi observerer i dag som kan være viktige på veien mot lavutslippssamfunnet. Og så vil jeg rett og slett stille spørsmålet om vi faktisk på vei mot det målet som vi har sett oss langt fram i tid. Jeg vil disponere det her, det er veldig kort tid, så jeg har to hovedpunkter som jeg tenkte å gå gjennom. For det første så må vi ha en god forståelse av hva lavutslippssamfunnet for noe, og hva den utfordringen som veien fram dit egentlig representerer. Og i tilknytning til det så det også sånn at vi i Enova da har laget oss noen strategiretninger som vi tror skal bringe oss på riktig vei. Og det andre, ja, rett og slett, å se konkret på det spørsmålet om vi på vei. Og da vil jeg støtte meg på denne rapporten fra KPMG som vi har fått laget, som rett og slett analyserer de trendene som vi ser i dag. Men først, den visjonen om lavutslippssamfunnet. Det en visjon som har mange fasetter ved seg, og jeg tror det riktig at vi starter ved å se på sammenhengen mellom verdiskapning og ressursbruk. Denne kurven viser sammenhengen mellom det globale verdiskapningen, altså det globale bruttonasjonalproduktet, mellom 1980 og 2013. Og det viser sammen med den ressursbrukskurven at det en veldig tett sammenheng mellom verdiskapning og behovet for ressurser. Med ressurser så mener vi her da mineraler, metaller, energi og økologiske ressurser. Altså det her da drivstoffet som driver verdiskapningen og driver økonomien. Hvis vi tenker da fram mot 2050, så det en forventning om at verdiskapningen skal følge den blå kurven. Det basert blant annet på en rapport fra OECD som gjør framskrivning av den globale økonomien. Og da det jo rimelig å tro at også den ressurskurven følger en lignende utvikling. Og det der kjernen i problemet ligger, fordi at hvis vi tenker at den ressurskurven nå representerer fossil energi, så vet vi at den kurven må brekke seg veldig raskt og gå ned mot null innen 2050. Og fossil energi jo en viktig innsatsfaktor. Vi ser veldig mange trender nå innenfor fornybar energi som tyder på at kanskje vi på vei til å erstatte mye av det bortfallet av fossil energi med fornybar energi. Men det fremdeles et litt åpent spørsmål. Og så har vi en interessant kurve til. Og det da den, det vi kaller for økologi her. Og den kurven basert seg på det faktum at vi i dag har et såkalt økologisk fotavtrykk som 70% høyere enn det bærekraftige nivået. Og økologiske ressurser helt fundamental i økonomien. Så det betyr også da at vi har en økologiressurskurve som må begynne å peke nedover og flate ut på et lavere nivå enn det vi i dag. Så det betyr da at vi har et gap her. Vi har et gap mellom en forventet økonomisk utvikling og mellom en nødvendig utvikling på sentrale ressurskurver. Så visjonen om lavutslippssamfunnet, det handler da egentlig om hvordan det gapet der skal fylles. Og vi må etablere en troverdig historie om hvordan det spørsmålstegnet skal besvares for å ha en klar vei mot lavutslippssamfunnet. Enova har tatt tak i denne problemstillingen og erkjenner at vi må ha da flere retninger mot lavutslippssamfunnet. Åpenbart, teknologisk innovasjon kjempeviktig. Altså, vi må ha fullt trykk på fornybar energi, og energi og karboneffektivitet i produksjonen. Så teknologisporet og teknologisk innovasjon helt avgjørende. Men så det da som Nils Christian Nakstad sa på årstalen i går, at teknologisk innovasjon må suppleres med det vi kaller for strukturelle innovasjoner, som altså handler om hvordan vi bygger de langsiktige, grunnleggende strukturerne i samfunnet på en karbon- og økologisk mest mulig effektiv måte. Altså det transportsystemet, byutvikling og kommunikasjonssystemet det her handler om.
Og den figuren som kom opp der, den viser da forskjellen på to byer som har like mange innbyggere, men som har valgt å bygge de fysiske strukturerne på to helt forskjellige måter. Det ene her jo Atlanta i USA, som har en veldig spredt bosetning og veldig store transportbehov for å komme seg inn til sentrum. Mens den lille klumpen der da Barcelona, som har vært en helt annen strukturell løsning på hvordan man bygger byen sin. Og det slike løsninger vi snakker om når vi snakker om strukturell innovasjon. Og så det også nødvendig med det vi kaller for sosial innovasjon. Og det da det samspillet vi har mellom den nye teknologien som utvikler seg, og de sosiale og kulturelle trendene i samfunnet. Og sosiale innovasjoner åpner både for nye måter å te seg på, nye typer adferd, men det åpner også for nye forretningsmuligheter og nye markeder, nye typer verdiskapning. Så de tre strategisporene her det som vi i Enova har peket ut som de sporene som vi vil følge mot lavutslippssamfunnet. Men spørsmålet da om vi på vei, og hva sier da de viktigste trendene vi ser rundt oss i dag? Og det her da hentet fra den KPMG-rapporten som vi refererer til. Vi ser, og det en veldig åpenbar trend, at på grønn transport så skjer det veldig mye, og det skjer veldig raskt i dag. En batteribasert elektrisk framdrift på vei og sjø skjer veldig raskt, og der ser vi at det drevet både av teknologi, men i Norge spesielt av politiske virkemidler. Og det forsterket av at vi har en veldig klar plan på å bygge ladeinfrastruktur som støtter opp under en sånn utvikling. I en sånn forbrukersammenheng så det interessant å stille seg spørsmålet da, om den populariteten til elektriske biler fordi man faktisk grønn, eller om man litt rasjonell i forhold til de godene som elektriske biler fører med seg. Og så ser vi at urbaniseringen fortsetter. Det en veldig sterk trend som har vært lenge og som fortsatt går, altså sentralisering. Det åpner for å bygge byer på en fornuftig måte i forhold til klima og energi. Representerer et betydelig potensial på lang sikt. Men vi må være klar over at også i byene så en veldig stor del av den bygningsmassen, som en viktig del av klimaløsningen, som vil stå der både i 2030 og 2050, de faktisk bygd allerede i dag. Og så har vi noen trender som ikke preger samfunnet så mye ennå, men som under oppseiling, eller med visse modifikasjoner. Fra eierskap til tilgang en veldig interessant trend. Det innebærer en utfordring av den sosiale, økonomiske kan si, rollen vi har i dag. Altså at vi har en tendens til å vil vise hvem vi gjennom hva vi eier. Denne trenden begynner å ta oss i retning av at tilgang til tjenester er viktigere enn å eie de produktene som gir oss tjenestene. Og dette da en trend som gir et stort potensial for nye forretningsmodeller. Og så har vi den store, helt grunnleggende trenden som da digitaliseringen. Og vi aner jo knapt potensialet for store og disruptive endringer som digitalisering kan føre til. Og åpenbart, mange av de produksjonene og tjenestene, forretningsmodellene som vi har i dag, vil bli utfordret av den grunnleggende digitaliseringsprosessen. Vi ser også at denne trenden med digitalisering har betydelige risikoer, både på systemnivå, men også i forhold til enkeltindivider, personvern og sånne ting. Og så ser vi også at klimaeffekten av digitalisering usikker. Det ikke åpenbart at digitalisering fører til veldig reduksjon i energibehov. Den femte trenden, autonomi, på en måte en liten sånn kryssning av de to forrige her. Fremdeles umoden litt frem i tid, men har et potensial til å virkelig redefinere selve konseptet transport i samfunnet. Så det var de fem trendene som den KPMG-rapporten identifiserer. Jeg tror at vi får gå litt mer i detalj på eksempler på dem senere. Bare helt avslutningsvis, noen punkter for å summere opp. Den antatte globale veksten mot 2050 en utfordring hvis den skjer fra et ressurssynspunkt.
Og derfor så må altså teknologiske innovasjoner forsterkes med klima- og ressursmotiverte strukturelle og sosiale innovasjoner. Det tror jeg et viktig signal å sende. Digitaliseringen vil bli en sterk endringskraft mot lavutslippssamfunnet. Må tøyles og utnyttes på en god måte for å ta ut det potensialet den representerer. Så for å svare på spørsmålet, vi på vei mot lavutslippssamfunnet i 2050? Svaret der vi vet ikke ennå. Den dagen de viktige utslippskurvene og ressurskurvene begynner å knekke og peke i riktig retning, så kan vi begynne å antyde et svar. Så, takk for oppmerksomheten. Tusen takk for det, Even Bjørnstad fra Enova altså. Nå skal vi